Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Norvin, og i dag så skal vi spille to splitter nye games på Hypixel. Så jeg er veldig aktiv på Facebook, og under 10 dager, eller rundt 10 dager, så har Hypixel kommet ut med to splitter nye games som heter Galaxy Wars og Bullet Battle. Så jeg tenker at du skal prøve Bullet Battle først. Det er det eneste faktisk som jeg har prøvd før også. Tenker vi tar Galactic Wars etterpå. Ok, skal vi se. Game starter om 3 sekunder, så jeg blir veldig spent på hva vi skal lage nå. Team Beach. Ok, så vi får 5 minutter på å bygge det som temaet er, og temaet er da en strand. Ok, vi skal da bygge en strand. Hvordan skal vi gjøre det? Jeg tenker at hvis vi lager... Kanskje hvis vi lager noe sånn som det her, for eksempel. Nå blir det veldig mye for meg å fylle inn det her nå. Tenker kanskje vi skal ha et strandslott og noe sånt, og masse sånn... artige ting, noen leker og litt sånn. Kanskje du kan ta på noen håndklær og noe, kanskje noen sånn, hva heter det? Solpanel, heter det ikke. Sånn ting som du får under skygge. Hva heter det igjen? Oh my god, hva heter det igjen? Du lager en sånn, ikke sant? Og så skal vi ha, vi skal ha carpets. Vi skal ha, vil ha en i sånn. Der, så må vi få sånn. Vi må faktisk ha tripwire string, må vi få sa. Plasser dem. Ok, vi må ha den her en under. Så du får dem 3. Så lager vi en plass dem under her, sånn. Så vi får der, der, der. Og skal vi se, fikk vi til å plasser dem nå? Yes, sånn. Og der. Så lager vi en litt sånn som den på en måte. Hva heter sånn her igjen? Jeg tror jeg glemte det. Shit, jeg har glemt det. Ok, yes, nei, men uansett, det skal ikke la oss få tap eller noe sånt. Vi skal i alle fall vinne det her med glans. Så da må vi bare fylle inn alt med sand, og det tror jeg kan ta en tid. Da har vi igjen 2 minutter igjen, og jeg er ikke i nærheten engang ferdig. Jeg skal lage et sjanslott her. Jeg er så alldeles ikke ferdig med det her, og... Jeg er bare litt spent egentlig på hvordan jeg kan bli, siden jeg er overhovedet ikke flink med å lage noe sandslott eller sånn nå. Så det blir liksom... Det blir ikke så veldig bra da, men... vi får prøve uansett. Jeg tror vi alle skal klare det her ganske fint. Vi må lage noe håndklær her, så ser det som folk ligger her. Jeg er ikke flink til å bruke farger. Jeg kan i alle fall bruke det, men jeg tror ikke jeg er særlig flink sånn sett. Så det er en ting jeg er veldig spent på, og det er å se på hva de andre har klart. Det er det artigste med game-moden her, å se på hva de andre har klart, rett og slett. Det er veldig artig. For det er et veldig artig spill hvor du konkurrerer mot andre mennesker, eller andre spillere da. Og det er kjempeartig å se på hva de lager og sånn. Hvor flink folk er og masse sånn. Det er kjempeartig. Jeg synes det er en veldig fin game også. Du får slippe kreativiteten løs. Tenk at vi skal lage en sånn Coco Jumbo bar her. Ja, Coco Jumbo, ja. Jeg skal ikke synge, for det er ikke flink til. Der, sånn. Her da, perfekte. Så absolutt ikke perfekt. Men ja. Hvordan skal jeg lage drinks da? Skal jeg lage drinks og sånn, vent da. Pot, vent da. Flower pot, åh shit. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og der. Vi ble ikke ferdige, men det gikk helt fint. Så her er beachen til Nicky Audrey. Vi kan vote Legendary som er best, Epic, Good, OK, Poop og Super Poop. Den her synes jeg var veldig greit, den var litt liten, men vi skal ta... Den var helt OK, den var ikke verdens dårlig heller. Og her er Randomizers sin. Så fisker han for min detalje, ja. Han har fått med folk her også, og sånn der. Åh, det glemte vi. Men jeg tror jeg vil vote veldig good for å ha med det neste. Ok, og da er det Wow City, og han har fått et palmetre, men han har ikke fått noe andre ting, så da får vi Super Poop, dessverre. Men, eller kan vi ha Poop?
For den der. Ok, Anetar. Det her skjønte ikke hva. Hva er det for noe? Og her, her har vi det der, en liten bar. En sånn der. Ja, kult. Ja, vi måtte... Ok for den her, for den var helt ok. Det var grei. Det var grei. Redstone Engineer, han har ikke fått med No Beach i hele tatt. Så det blir svaret. Superpoop, dårlig takket temaet. Beklager. Må være litt cheap. Ok, hva er det som sier nå? Det er XAE, understrek, og hva i svarte ser det her? Dette er i hvert fall superpoop. Det kan jeg være sikker på. Superpoop! Superpoop. Her er CDAX 06 inn. Den er grei. Den er... ja, den er ikke helt grei den her, altså. Den er helt... ok, ok. Den er helt ok. Det er ikke bare sted, men... det var noe kul. Det var sånn der. Og her er da Rayze Darkness. Og han har virkelig ikke fått noe. Beklager. Det blir poop. Beklager. Det blir bæsj på deg. Åh, oh, artig. Ja, det er litt artig da, så jeg tar sånn pup og sånn da. Og her er min. Yes, her var da vår resten strand og litt bar der også. Vi måtte legendere på den. You can't vote for the plot. Jeg skjønte. Hey, holde pup der, han. Nei. Ok, vant. Og Annette har vant. Men her. Og vi kommer ikke gang på en... vi kommer på sjette plass. Hvor kommer vi på sjette plass? Hvor er det som har desiderte plass da? Hæ? Hæ? Åh, det var kjipt. Ok, men nå er jeg veldig spent på å prøve Galacti Wars. Galacti Wars, er det da? Galaxy Wars, ja. Ok, så vi må ha resource pack vel pakket på denne her også. Og da begynner den om 10 sekunder. Så lobbyen var jo ekstremt kul, det må jeg virkelig si. Denne her er jo ekstremt kul. Oi, her har vi jo faktisk... ah, det er sånn, ja, vi får våpen og alt det er fragmented. Hehehe. Hehehe. Fett. Ok, yes, da skal vi prøve. Ok, så det er en blå vi skal ta. Vet jeg? Og da er det lasersverdel pakket. Dette er jo sånn Star Wars, jo. Altså, sånn skyter vi, ja. Ok. Hva er det for noe? Tror jeg det er bare en vanlig stormtrooper. Ok, og vi kill... nei, jeg tror ikke vi kill... drept noen. Vet jeg. Kom igjen, og der slapp noen. Får du ta noen andre også, eller? Han der speeder ikke! Han der speeder ikke! Han speeder ikke! Han speeder ikke! Og der døde vi. Vi får prøve en annen klasse. Vi skal prøve en... vi skal prøve en... Marauder, eller hva det heter? Nei, vi skal prøve en trooper. Skal vi gjøre. Ok, så vi skal kanskje få den her til å komme bortover dit, kanskje. Ok, så det er det kanskje vi skal gjøre. Jeg har ikke helt fått med det, men... ok, vi fikk med det Torrent, Flashbang, Rocket Launcher, og vi fikk med Rocket Launcher også. Daven. Ok. Nå skal vi prøve å dra på den der. Han fikk ut det. Hva ta? Han der da. Og han fikk kanskje da Flashbang på oss. Da får vi ta og sette den Torrent. Vi skal ta og få blæst den her. Så skal jeg prøve å klare å dra på den her. Og BOOM! Den rocker den sånn, den var jo skikkelig fett da. Hva er det her for noe? What's this? Jeg ser jo folk overalt her da. Og der tror jeg vi fikk dobbelt kill, og vi død igjen, nei! Han bast 723, han er jo ekstremt god! Vi skal se om vi skal prøve Marauder. Ok, det er neste gang vi spawner, ja, ok. Ok, så vi har Torrent eller pakka der da, og der står det en luring. Vi skal prøve å ta, sette ut den her nå, så BOOM! Rett ut i midten, hvor det så ut som det var folk. Skal vi se nå, her er... ah, det er en Torrent, det er en Torrent. Kaster en flashbang over. Rett. Så vi blir flashet. Ok, fint. Vi har 3 kills, 6 assists og 2 deaths. Er det noe bra da? Kom igjen da, treffer en.
Da tok vi en. Easy. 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 Kast en flash bang. Boom. Dø. Tok vi en? Tok vi en? Jeg tror ikke vi tok en. Jeg tror ikke vi tok en. Ta en turret som er på overrocket her. Nei, men det her var jo dritkult. Det er jo kjempeartig at de har klart å lage sånn, litt sånn Star Wars i Minecraft. Å, der står den her. Han har jo klart å ta. Å nei, vi død rett bak en fyr. Nei! Åh, ok. Nei, ikke han klart for å dø. Ok. Nå har vi i hvert fall lasersverd, og vi kan ikke dø nå. Det går ikke an, vi kan bare ikke dø her. Vi må klare å komme oss opp hit nå. Ok. Åh, altså det var ikke hex han brukte, nei, så han brukte speed hex, nei. Det var dash som var det, ja. Ok. Men da, nå vet du. Yo! Kom igjen, vi tar den, tar den, tar den her også. Ja da, vi tok en enkel. Og skal vi se nå. Er det noen blå her? Det er det ikke. Vi får komme oss i cover opp hit. Så vi ikke dør. Må vi gjemme oss. For nå kommer det opp en fyr her, tror jeg. Og hallo du! Beklager, men nå er du død. For Jedi Northwind can take you easily. Ok, da tar vi det. Da tar vi det. Kom igjen, kom igjen. Point captured, rebels are taking the street. Ok. Det er fint, da får vi den dashen igjen. Den dashen den må vi ha, for nå ser jeg det kommer veldig mange her nå. Det er null, og det er sånn. Da tar vi, og skal ta begge dem her nå. Kom igjen. Vi tar den her. Vi skal ta den her. Eller kanskje den her. Så får du det til. Kom igjen, kom igjen. Å nei, der døde vi. Åh, det var så nære. Og vi får jo til å ta den her, jo. Eller, jeg håper virkelig at det er den vinden skal. Det håper jeg virkelig. Hvis ikke, så er vi... Da er vi... ut på farvann. Beklager, men jeg skal klare å ta den nå. Yes, vi tok en. Enkelt. Bartomolus, det var han som var en minusubing. Han tok vi. Herlig. Herlig, herlig, herlig. Klarer vi crouch og skyte en minus, kanskje? Nei, jeg tror ikke det. Ok, skal vi kjøre nå. Vi må prøve å klare å ta det. Det skal vi ta. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. I, nei! Han klarer å ta oss. Han klarer å ta oss. Hvordan klarer han det? Jeg skjønner ikke. Jeg skjønner ikke hvordan han klarer det. De er jo ekstremt flinke. De har slags litt veldig masse. Og vi er bare første gangen, liksom. Vi klarer jo, eller vi klarer jo selvfølgelig det her, men de er jo så flinke. De er jo så talenta. Det er jo super talent, liksom. Natural talent. Ok, så jeg føler at liksom de går liksom flere bortover der. Boom. Ok, jeg føler jo ikke med hvordan den kommer i gang, jeg. Men vi klarte alle for å ta den. Theodor, klager. Yes, vi tok deg ut. Og hva er det vi må gjøre etter han på den her nå? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Nei, han tok oss igjen! Nå bare dør vi! Åh, herregud! Så jeg tror faktisk at vi skal faktisk prøve å klare å beskytte basen, eller plassen liksom. Det tror vi skal gjøre. Ok. Elektroblasten. Og der, kanskje der, kanskje der. Vi død, vi død, vi død. Vi død. Ok. Ok. Wow, jeg hopper på dotene, jeg hopper på dotene. Herregud. Men, åh, akkurat, akkurat. Yes. Åh nei, noen, de vant. De vant, Actakers win. De vant, åh, herregud. Vi var så ekstremt nære med min trure. Nei, vi var ikke der, sant, nære, tror ikke jeg. Så overhovedet ikke. Det tror ikke jeg. Nei, så jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Det kunne vært kjempeartig hvis du klikket på tommelknappen. Det var kjempekult. Det kunne vært artig hvis du hadde kommentert også. Jeg er oppe for kritikk. Bare kommenter et eller annet kritikk. Jeg er kjempeglad for det. Abonner, det er gratis. Ta deg 2 sekunder. Og så du, vi snakker til i morgen med en helt ny video. Ha det bra.